sam činio sa maestru Aspen Jeliso. Väldigt inspirerande, och det är klart det är mycket lättare att genomföra på ett rimligt högt nivå, så jag syns att det upplägget här är väldigt bra. Det var faktiskt kjempegøy. Det var en väldigt flott upplevelse. Ytter helt klart med. Får du pröva att nå ett mål som du får god hjälp av instruktör och skärm. Ja, Katte, vi ska köra mer globe racer. Det är väl mest stilte spörsmål jag får nu. Katte, får vi fler timmar på plan? Ja, vet du hva? Vi har faktisk fått en veldig opptur på sykkeltimene våre. Så vi merker jo også at vi har fått en del medlemmer fra andre treningssenter, fordi at vi har startet med globe racer og ryktet har spredt seg. Så dette er jo helt unikt, det er noe vi aldri har sett før. Jeg tror det visuelle har veldig mye å si. Spesielt nå har vi kjørt mot Trollstigen her på Sunnmøre. Vi kjenner Trollstigen veldig godt, og alle har jo kjørt opp der. Det å kunne ta med seg alle hobbysyklisterne og de profesjonelle som jeg ser også kommer på dette her, på en fantastisk tur opp Trollstigen i en 4x4-intervall eller 5x4-intervall, det er helt supert. Altså. Du ser folk smiler deg på trening, og de flirer når de går herifra. Det er godt for instruktørhjertet å se akkurat dette. We'll be right back.